Skal du inn? Ja. Skal inn da. Vi skal inn. Kom. Hva liker du deg? Hei, så liker du her da. Hva lukter her da? Hva, kom? Du må like lulle her. Hvem må tisse her? Du er så glad med plasset her. Er det gutten her? Er gutten like på tisse på her? Du er glad med plasset her. Det er samme plass. Samme glang. Lulle med tissemann. Jeg liker jente.